Hei! Velkommen til dag 1 av Royal Caribbeans påskequiz. Og varje dag fram til självaste påskdagen kan du vara med och vinna fantastiska premier. Visste du att du med Royal Caribbean kan åka på kryssning över hela världen? Varför inte Karibien, Sydamerika, Alaska eller kanske Medelhavet? Dagens spørsmål er, hvor er vi nå? I dagens påskeegg så finner vi et gavekort til verdi av 500 kroner, som du kan bruke på ditt neste krus. Vi trekker en heldig vinner. Lykke til! Lykke til! Klikk i høyre hjørne for å delta!